Hva du så for noe? Hva dette for noe? Jeg vet ikke hva det heter. Jeg også. Jeg ser sånn som det er lyst. Pappa filmer studer som er bak i det. Den så skummel ut, de strutsene. Lillehammer også møtte på disse grisene. Synes du de var søte? Får du litt mat på henne? Nå er du på mitt område. Heia! Hei! Nå har jeg blitt observert at jeg har pose. Heia, heia, heia! Ja, du skal få, du skal få. Ha det, heia! Hei! Hva er du ferdig av meg ute? Jeg bare gir deg svære, jeg må gi litt mat! Heia, du er søt, du. Heia, du er søt. En ordentlig søt nå, du. Går det bra, Liliana? Går det bra? Neida, han er ikke farlig. Pappa! Ja. Se her, her. Kom, kom. Se der. Ser du at han lagrer med haren, sånn som hønner? Oi, oi, oi. Matte du han, så fett du var nå, Liliana. Hei.
hjemme. Det er det du vil ha. Var det spennende, Isabella? Det var gøy. Jeg synes det ble for skummelt. Jeg trekker meg litt bak. Kommer til deg. Mamma. Baby, you think a little too small. I got big goals, baby. Ain't where the money at? Look, I just need the info. Pronto, I go and get it and split it with my kinfolk daily. And I'm the type of nigga that might change my number on ya. Yeah, that's how you react when people took a slumber on ya. Pretty brown skin, baby. I can see the summer on ya. You see all the bread, and I know it make you wonder, don't you? Don't you? Don't you? Ooh, I ain't surprised at all. Seen them rise and fall. Went up the mountain, it wasn't hard to climb at all. At the top, I found some relief. I finally got some.